Etter hvert begynner Norge å få flere MOOC-tilbud innenfor IKT og læring. Og et spørsmål jeg ofte får spørsmål om, kan vi ta din MOOC når vi har tatt MOOC for eksempel på NTNU? Og da er svaret mitt, det avhenger av hva du skal bruke MOOC-en til Høgskolen i Østfold til. Og jeg vil skille inn i tre forskjellige kategorier i forhold til nytten av å ta flere MOOC-studier. Jeg vil ta det inn i du som er der for å lære, du som er der for å få bedre lønn, altså adjunkt med videreutdanning, og deg som ønsker å få dette innplassert i en grad, for eksempel grunnskolelærerutdanning. Første gruppen først. Er du der for å lære, så er det ikke noe tvil om at det er stor nytte, for eksempel å ta begge MOOC-ene på Høgskolen i Østfold, innføring i IKT, altså IKT-MOOC, 15 studiepoeng, pedagogisk bruk av IKT, IKT-PEDMOOC, 15 studiepoeng, IKT og læring på NTNU, 15 studiepoeng, eller fordelt i 5 pluss 5 pluss 5, eller smart læring, 7,5 studiepoeng på NTNU, eller programmeringsmukene på Høgskolen i Østfold, 2 ganger 7,5 studiepoeng. Alt dette her, de har en ganske forskjellig profil, så jeg vil si i forhold til læringsøyemed, så er det helt klart tilrådelig å ta alle disse studiene utenfor stort overlapp. Et annet perspektiv er at hvis du var student på IKT for lærer hos meg for 10 år siden, så er nesten alt i studiet nytt nå, 10 år senere. Og jo lengre tid du går tilbake i tid, jo større forandringer vil det bli. Det er altså sånn at innenfor dette temaet IKT og læring så skjer det en rivende utvikling. Så hvis du tok den for 10 år siden, så er over 80% av innholdet nytt i dag. Så her er det stor nytteverdi i forhold til læring å ta det på nytt igjen. Så er dette kategori 2 da. Dere som tar dette studiet, eller et annet MOOC-studium, eller lurer på om du skal ta våres og så videre, i forhold til å gå til arbeidsgiver og få økt lønn i forhold til å få adjunkt, for eksempel med videreutdanning, det som heter adjunkt med tillegg tidligere. Da er det faktisk din arbeidsgiver som bestemmer om dette er relevant for din yrkesutførelse eller ikke. Så det har på en måte Høgskolen i Østfold ikke noe med å gjøre. Jeg ville diskutert med min arbeidsgiver før jeg gikk i gang med studiene, og hørt med de om dette her er relevant for min yrkesutøvelse. For jeg er helt klar i min anbefaling, hvis du tok IKT for lærere 30 studiepoeng hos meg for 10 år siden, så har du kjempenytte av å ta dette studiet nå, fordi at faget har utviklet seg, og innholdet er så forskjellig i forhold til hva det var for 10 år siden. Så til deg som er i kategori 3, for deg som får det innpasset i din grunnskolelærerutdanning, så er det den institusjonen som skal skrive ut ditt vitnemål som faktisk må gjøre denne vurderingen. Vi har gjort en del tester på Høgskolen i Østfold i forhold til når det er Høgskolen i Østfold som skal skrive ut sanne vitnemål. Og da har vi for eksempel gjort følgende betraktninger. Det er ikke noe problem å ta IKT-MOOC på Høgskolen i Østfold, og for eksempel IKT og læring med Svein Andreas Horgen på NTNU. De fagene har vi vurdert til å være så forskjellige at her går det an å ta begge. Derimot er det et problem, for eksempel hvis du tar IKT og læring på NTNU og pedagogisk bruk av IKT på Høgskolen i Østfold. Disse to 15 studiepoengsemnene, de er såpass like at du ikke vil få uttelling i en grad, i hvert fall på Høgskolen i Østfold, fordi vi vurderer de evnene til å være for like. Når det gjelder smart læring på NTNU, så er det sånn at vi har ikke gjort en spesiell vurdering av hvor mye overlappen er der, ennå. Så her må det bli den institusjonen som skal skrive ut ditt vitnemål, som eventuelt må gjøre denne vurderingen. Jeg håper at denne filmen ga deg et liten pekepinn i forhold til hvordan det er å tilpasse MOOC-er til hverandre i Norge. Og det er også tre kategorier av dere som er MOOC-studenter hos meg. Det er deg som vil lære, som er det som er det primære. Så er det for deg som ønsker å få dette studiet inn i porteføljen din for å kunne be om høyere lønn.
Og så det den tredje kategorien, altså deg som tar dette studiet for å få det innpasset i en grad.